Nå har vi tatt turen til Moss, så vi skal snakke med Tobias Heinz. Vi skal få se på kleskolleksjonen hans, og Heinz er ikke noe smågutt, vet du. Velkommen til Moss. Sarpsborg 08-magasinet er gitt til deg i samarbeid med Bertel og Sten Sarpsborg og Læreplassjegerne i Viken fylkeskommune. Deilig. Jeg tror jeg har vært her oppe to ganger, kanskje, og ordnet styret. Det var ikke peiling, vet du. Han jobber i kommunen her, så han bør egentlig ha tid til å... Bør egentlig ha tid til å se han tar navn, vet du. Hvordan skulle jeg på lyset oppi... Oppi garasjen? Over benkene så er det stikkontakt, som du må sette her i. Under trappa, vet du. Den her, eller? Den, ja. Ja. Sett den i... Da tror jeg det er greit. Snakkes. Ta så jobb. Her er det mye klær, altså. Her er det litt klær. Her er det klær. Fortell om klesmerket. Nei, det er jo noe som har vært i gang nå og planlagt nå i, ja, siden 2019 da jeg dro til Tyrkia. Bodde jeg i Istanbul i et par år. Og der er så produsenten min, da. Så alt dette er shippet fra Istanbul og til Moss. Kult. Så ja, det er kult. Så det har vært mye jobb. Som sagt, det er jo en... Du ser at det er mye klær, så det blir kult å komme i gang ordentlig nå med å få solgt unna litt. Foreldrene mine har klaget litt på x antall esker og klær, men sånn er det. Ja, for mor og far har da stilt garasjen til disposisjon, både til en masse pappesker klare til utsendelse, og til, ja, til alt dere lager der, rett og slett. Ja, de har vært på. De, faren min har snekret sånn med en sånn liten nøkkelskap, sånn at gutta kan komme og skrive ned kode, får de nøkkel, låser seg inn, opp og henter klær ut, og ja, de har vært veldig viktige, altså, så slipper jeg å bruke ekstra kroner på litt oppbevaring og sånn. Her er det jo sånn, genserne tar jo størst plass, ikke sant? Det her tror jeg faller sammen annen hver uke. Så nå har vi dritt og satt dem inn i sånne svære plastposer og fått litt mer ordentlig styr på det. Du kan gå og ta opp en pose og kjenne litt på det. Tjukk er dere langt unna? Det er faktisk ikke langt unna, ass. Det er ikke det at jeg er for tjukk, jeg er bare litt for lang. Ja. Det sitter som en skudd, spør du meg? Hun mor har dratt til Spania. Så det er bare farsan hjemme. Guttene. Med bisha. Så kan du tenke deg da. Bare takeaway og sånt. Selv i en alder av 50 pluss. Jeg er jo glad i klær, så hvorfor ikke lage noe eget? Det skal være litt romslig, det skal være behagelig å gå i. Det var litt sånn av og på i 2019, men i 2020 når pandemien kom. Og sånn så var det jo utallige timer, og man egentlig bare satt med blokka og kladda litt og hadde noen FaceTime, så hadde man det med gutta. Og så er det kult at en sånn liten tanke blir til noe gigantisk og stort. Når jeg da eier mitt eget firma og får den følelsen, eller den erfaringen også. Så det var noe som bare egentlig slo meg at du er glad i klær. Hvorfor kjøpe andre sine? Hvorfor ikke prøve å lage noe eget? Mm. Så nå har vi jo kommet ganske lang vei og er egentlig ferdig og klar for å dele alt. Skipp det ut til folket. Absolutt. Og så må jeg må bare spille inn på det, for det her det er jo kule klær, og når en large nesten sitter klink på Walter, så er det jo muligheter her. Dere har en kjempegod plan når det kommer til en del av overskuddet, og det å dele med det lokale miljøet. Fortell litt om det. Så det startet vel egentlig med at vi visste at om dette går veldig bra, så kommer det til å bli dratt inn mye penger. Og da
var det egentlig alltid litt i bakhodet at vi må gjøre noe ekstra med det. Det går ikke an at vi bare deler på alt selv og gjør det. Så vi satte oss sammen og så tenkte vi, hva kan vi gjøre? Nei, vet du hva? Vi lager en liten sak ut av det. Vi går fra by til by. Først og fremst der jeg kommer fra Moss. Og så kommer vi til å flytte oss litt forskjellig. Så neste by kommer til å være Sarpsborg, garantert. Hvor vi finner en organisasjon litt mindre enn for eksempel Redd Barna, eller som allerede får mye støtte. Og så gir vi store bidrag til dem, sånn at de får, ja, om kanskje ikke samme muligheter, men mye bedre muligheter da, til å kunne hjelpe andre. Så nå har vi et samarbeid med Mot Barn og Familiemishandling med oss. De driver en kjempeviktig jobb, men er så å si blakke. Og det vi gir dem da, betyr alt. Så da får de hjulpet mange barn og unge over hele landet egentlig. Så det er litt tanken at vi må faktisk kunne hjelpe de som trenger det som mest. Enig. I ukas konkurranse i Sarpsborg Lotte-magasinet kan du vinne fantastiske premier. Tobias, fortell oss hva. Ja, så her har vi et lite pakkesett på, i størrelse medium. Her har vi en hvit genser til å starte med. Så går vi over til en svart t-skjorte. Og så har vi til slutt en svart tracksuit, som er samme som jeg har på meg nå. Alt du trenger å gjøre for å være med i trekningen av disse fantastiske premiene, det er å skrive i kommentarfeltet under her. Hvilken fotballspiller står bak klesmerket Galvanize? Hei, jeg heter Julie Stafne Gustad og spiller for Sarpsborg 08. For å utvikle klubben min, så må vi la nye unge spillere få slippe til. Det samme gjelder for lokale bedrifter. Nye talenter må få sjansen til å kunne vise seg frem. Det handler om at noen tør å satse på deg. Jeg oppfordrer alle lokale bedrifter til å gi nye talenter en mulighet. Lukk opp ditt sarphjerte og ta imot et nytt talent. Morsomt å drive med noe helt annet av Tobias. Ja, det er det. Det blir jo litt sånn, når egentlig hele livet har bare gått til fotball, så er det kult å finne noe jeg brenner for utenfor, som ikke faktisk gjør annet enn å gi meg energi. Og det var litt den delen jeg var litt urolig for med folket rundt, da. At de kunne kanskje tenke at man bør kan konsentrere seg om fotball. Men jeg føler at når du bare gir deg energi og ikke tar noe, du blir ikke liksom mer sliten av det. Det fyller typ hverdagen din med litt annet. Så synes jeg det er bare perfekt for meg. Så når jeg er hjemme fra stadion rundt 3-tida, så liksom kan jeg med en gang begynne å tenke på noe litt mer produktivt enn i det tilnærmet mitt til hverdagen. Så det er fint å bare kunne koble helt av. Når jeg kommer hjem her i går fra Kristiansund, en 3-dagstur hvor vi tok 3 poeng, så var det rett opp og bare ja, fikle litt og liksom sette på plass litt ting og liksom, og selv etter en 3-dagstur hvor jeg er sliten og sånn, så merker jeg at ja, men det har jeg lyst til å gjøre. Så det bare gir deg energi, som du sier. Deilig. Tobias, du har vært og du har blitt en populær figur i Sarpsborg. Så populær ble du jo at du ble snappet opp av større utenlandske klubber. Du har vært både i Istanbul og i Göteborg. Fortell oss litt om hvordan det er å være fotballproff. Nei, det var jo altså, først og fremst en allerede drøm som gikk i oppfyllelse med Sarpsborg i både 2017 og 2018 med bronse og Europa League. Og så var det på tide å ta det store, skumle steget ut i Europa. Og hvilke skumle steder enn Istanbul kan du jo tenke deg, da. Så det var en utfordring. Det var kult. Absolutt ikke det jeg forventet. Du blir tatt godt imot. Du føler deg som allerede etter dag 1 en av dem. Og fantastisk for meg så var det jo å oppleve kulturen
de store kulturforskjellene på godt og vondt. Spille kule matcher hver uke med 50 60 000, 30 000, 40 000 gjerne tyrkere som står på. Det var utrolig, selv om fotballen gikk sånn, så var det fortsatt en opplevelse for livet som jeg aldri kommer til å glemme. Og jeg angrer ikke et sekund heller på at jeg faktisk tok den utfordringen. Så med mye om meg så ble det et lite opphold i Sarpsborg i 2020, som jeg hadde fikk veldig god nytte av. Og hadde jeg ikke gjort det, så hadde jeg aldri hatt muligheten til å dra til Göteborg og spille for Häcken i et år. Og Göteborg er jo en kjempefin by. Det føltes jo litt som å komme hjem igjen, siden jeg var såpass nære Sarpsborg og Moss. Men det er også kjempefine opplevelser av å møte kule lag, spille mot AIK og Friends med så mange, og kule matcher hele tiden. Altså. Opplevelser som jeg absolutt ikke kunne vært uten. Altså. Morsomt, Tobias. Nå skal vi spille morsom fotball i Sarpsborg, og skal vi fylle tribunen, og skal vi være med der oppe. Ja, det er det som er planen. Du ser jo det. Kristiansund, første gang, der har vi et skyhøyt toppnivå. Altså. Det tror jeg ikke mange... Der tror jeg ikke mange følger med, altså, om vi klarer å opprettholde det. Så trenger vi ikke å snakke om andre gang. Men spiller vi sånn som vi gjorde første gang, neste mandag, så er det nesten å garantere 3 poeng. Altså. Det mener jeg. Der kommer vi til å gå ut og overkjøre oss med. Det er full tro på, faktisk. Gleder meg. Ja, altså, det blir kult. Det er jo mange billetter solgt allerede. Hvor mange er det? 3-8 har det på en uke før kamp, da. 3800 billetter solgt en uke før match, så det sier jo litt om interesse rundt og sånn. Så jeg håper det blir full charge på stadion. Vi får satse på det i hvert fall. Ligger i hvert fall godt an. Og så satser vi på at så mange som mulig tar tur. Jeg ser litt billett her å være på. Så jeg liker bare klær deg uten. Jeg ser litt billett her på charge på stadion også. Du sier at det er veldig viktig, og at du gjør det selv. Bruker lokalmiljøet mye. Hvorfor er det så viktig? Nei, for det første så lærte jeg meg også veldig tidlig å elske Sarpsborg. Det er en by jeg har bodd mange år i, og der har det alltid vært sånn at når jeg har kompiser på besøk, familie på besøk, er alene, whatever, så vil jeg ta nytte av hva byen har å by på. Og det er faktisk ganske mye. Herlige folk, du ser overalt hvor jeg drar. Om jeg drar på Egon, eller om jeg drar på Sarpen, eller om jeg drar på O'Leary's, eller hvor det nå enn er, så er det hyggelige folk. Så vil du uansett dra dit og støtte de lokale butikkene og restaurantene i Sarpsborg. Som jeg sa tidligere også, det kommer ikke på tale at jeg drar noe annet sted om jeg først er i Sarpsborg. Jeg drar ikke til Fredrikstad og spiser middag der. Jeg drar ut til Sarpsborg og spiser middag. Det gir ikke mening for meg om at dra til en annen by for å kunne hygge meg med et godt måltid. Da. Det gjør jeg med glede, uten problemer i Sarpsborg. Så det har vært litt av det samme i Moss. Nå er jeg ikke like mye i Moss, men når jeg først er i Moss, så er det ikke sånn at vi... Da bruker vi Moss by, det de har å tilby. Vi drar ikke land og strand for å finne et sted å spise eller hygge oss. Det har liksom vært hele tiden siden jeg egentlig flyttet til Sarpsborg, i hvert fall. Da tar vi bruk av det som begynner å tilby. Musikk i mine ører, Tobias. Det var Tobias Heinz, men vi har mer å by på i magasinet. Vi har nemlig vært og besøkt Rakkestad idrettsforening. Ta en titt på det her. Ja, koker det bra. Det er denne energien vi trenger til Rosenborg-kampen, så helt nydelig. Vi har tatt turen til Rakkestad. Vi har med oss Steff, vi har med oss Linseth, vi har med oss Otto, og vi skal glede den gjengen her oppe. Det kommer over 200 rakstinger på kamp. Det synes jo vi er veldig stas, men hvordan har dere klart å mobilisere såpass? Nei, det er å gå ut til alle trenere og lagledere og få dem til å få med seg alle spillere og foreldre og søsken. Ja, og veldig mye mange vil være med. Vi jobber på bedre å være andre påske enn der i dag, men vi har likevel det. Ja, det er mange som har møtt opp her i dag. Hva betyr det for Rakkestad som klubb at Sarpsborg kan komme opp og... Hadde litt moro her oppe? Nei, det viser jo at vi kan få til et samhold i klubben da, med at andre stiller opp for oss. Ja.
Nå er det litt kø av Linseth, det er populære gutter dere her. Ja, det er deilig at det er litt feber nå som serien har begynt. Og så er det Rakkestad, det er et sted rett utenfor Sarpsborg. At klubben vår engasjerer såpass her oppe, hva synes du om det? Nei, det synes jeg er stort. Og så er det deilig å se så mye blått, så Rakkestad er alt velkommen på stadion. Ja, det var helt magisk. Over 200 stykk som skal ned på stadion, og ja, mange av dem er her i dag for å skape liv og røre rundt matchen. Så det blir gøy. Det er spennende. Ja, hjertene her er jo populære også, eller? Hjerter er alltid populært, i hvert fall den blå. Det blir liv og røre for Rakkestad mot Rosenborg. Vi har jo snakket litt om det sist, og det at vi gjør det her sånn, det er en viktig del av jobben vår som klubb. Det stemmer, og vi tar også steget på utsiden av Sarpsborg også. Vi har lyst til å erobre Indre Østfold litt, så nå er det Rakkestad denne gangen, og Mysen skal vi ta ned senere. Ikke hei på Rosenborg! Ikke hei på Rosenborg! Hei på Sarpsborg-Lotte! Jeg får engasjert masse folk, og ja, vi får energi her også, så det er veldig god stemning. Sarpsborg 08-magasinet er gitt til deg i samarbeid med Bertelo Steen Sarpsborg og Læreplassjegerne i Viken fylkeskommune.